is cool. Here we go. Boom, boom, boom. Rock this cool, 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 cool. Boom. Hei igjen, jeg er Sofie, og dette er The Club. Med så mange bra filmer på Disney Channel, tenkte jeg det hadde vært en god idé å lage en topp 5-nedtelling med de beste sangene fra filmene. Vi har hatt kjærlighetssanger, tristesanger og alle andre typer sanger. Men i dag tenkte jeg ta en titt på sangene som får deg til å føle deg bra. Forventeplass er en sang jeg er sikker på at vi får til å danse, og den har hatt to av mine favoritter, Demi Lovato og Selena Gomez. Det er One and the Same fra filmen Prosjekt Prinsesse. Jeg bare elsker Selena Gomez, og mange av dere vet at hun er min totale favoritt. På fjerdeplass har vi en sang med litt mer attitude, og den handler om å følge drømmene dine. Det er Push It To The Limit fra filmen Jump In! Push it to the limit. Ok, nå er det på tide å gå over til noe litt mer nytt og fresht i den geniale filmen Oppdrag Barnevakt, der Sofia Carson og Sabrina Carpenter synger sangen Wild Side. Sjekk ut min nummer 3. My heart is racing, can't stop this feeling. My ground is shaking. Ville danse, ikke sant? Og jeg synes det er ganske kult at Sabrina Carpenter heter Jenny i filmen. Ok, men nå er det på tide å gå over fra pop til rock i en film der det handler om en camp hvor alt handler om musikk, og vi møter Mitch og vennene hennes. Det er We Rock fra filmen Camp Rock. Sang nummer 1 på listen vår, og denne superfengende sangen er fra en av mine favorittfilmer, High School Musical. Den handler om å være der for hverandre. Sang nummer 1 er We're all in this together. Alle disse fengende og fantastiske sangene. Og husk å kikke og glipp av filmene på Disney Channel.
Jeg er Sofie, og dette er The Club. Vi ses snart igjen. Ha det!